Tar du kaffe? Ja, takk. Men hvem er alle disse her, da? Det er mamma, pappa og det er meg. Det er deg, ja? Ja. Nei, så søt du er. Det er på 20-tallet det her, da, eller hva? Ja, det er 20-tallet, ja. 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 Så er det bildet av broen her, Karlsbroen, i Praha. Ja, ja. Vær så god. Tusen takk. Jeg er født 4.4.1922 i Praha. Er det lenge siden, synes du? Nei. Det går så enormt fort. Som jeg har sagt, jeg tenker aldri på det. Jeg tror at jeg har masse entusiasme, og jeg elsker de unge mennesker jeg jobber med. Og når de vet hva jeg snakker om, og vi er enige om hva teater egentlig skulle være, og de prøver å få det til, så er jeg bare lykkelig og er akkurat det samme om jeg er 20 eller 100. Man snakker så mye om det i Norge i dag, at det er så stor generasjonskløft og stor generasjonsskille. Og på Bordar så har jo du veldig mange unge mennesker. Føler du den aldersforskjellen? Den kan vel være kanskje 70 år, da? Jeg må si at rundt omkring i verden synes jeg det har aldri vært så stor kløft mellom generasjoner som akkurat nå. Men akkurat i dette yrket er det ikke så påfallende. Det handler om menneskelige verdier, og de forandrer seg ikke med tid. Så du er enig med Sigrid Undset, da, som sa at hjertene forandres ingen lunde? Ja, jeg er helt enig. Det indre livet og følelsesliv, og det forandrer seg aldri. Men hva med deg selv? Da du var ung i Tsjekkoslovakia, ja. Hva har skjedd med deg? Har du det samme hjertet? Jeg tror jeg har aldri forandret meg. Da jeg var 3 år gammel, så fikk jeg første teaterbilletter, og det var opera, Smetana opera. Og jeg har følelse at dermed begynte egentlig livet mitt. Etter et par år sank jeg i opera, og begynte jeg å, som barn, spille på radioteater, sank i koret, og så gikk jeg på gymnasiet, og der hadde vi teatergruppe, og da jeg kom i kvarta, i 4. gymnas, så visste jeg at jeg ville gå den veien og gjøre opptaksprøvene på konservatoriet, på teaterskolen, og kom inn. Så jeg har følelse at egentlig intet har forandret seg i livet mitt. Jeg er veldig opptatt av teater. Det gjelder å nå menneske, berøre menneske, få dem å tenke og først og fremst føle, selvfølgelig. Så jeg tror jeg har aldri forandret meg. Kanskje er det derfor at jeg ikke føler noe andre problemer. Dette lange livet, som du nå sier, hvor ditt hjerte er det samme.
Når kom du hit til Norge? Jeg kom til Norge første gang for 43 år siden. Med min klasse, hvor jeg underviste i Praha. Jeg var ansatt fast på teater og underviste samtidig på akademi. Og det var etter okkupasjonen. Den var på, i august? I august 68. Mm-hmm. Og 69, i mai, kom jeg med min klasse hit og ble invitert til ferie med mine barn. Og så snakket jeg med folk her, og jeg fikk sjanse å jobbe her på Statens Teaterskole straks etter ferien. Begynte jeg å undervise på tysk halvt år, men samtidig allerede i ferien gikk jeg norsk kurs på universitetet. Men hadde du tenkt å emigrere hit da? Nei, jeg har alltid sagt som tjekkisk skuespillerinne, ikke tale om å emigrere, men samtidig med det kommunistiske regimet jeg kom fra, har jeg alltid sagt, men de skal gjøre emigrant fra meg. De skal gjøre emigrant av deg? Ja, og det var nøyaktig så. Men hvordan opplevde du den situasjonen i 68, hvor det store okkupasjonen fra Sovjetunionen kom i Tsjekkoslovakia? Jeg er født og oppvokst i midten av Europa, med innflytelse fra Vest-Europa, ikke Øst-Europa. Tjekkoslovakia, tjekkene, var alltid vestorientert. Så den russiske okkupasjonen var selvfølgelig forferdelig vanskelig. Men motiverte det deg til den beslutningen om Norge? Da jeg dro med klassen hit, tenkte jeg i det hele tatt ikke på det. Men så tenkte jeg, vi får se om jeg får noe hindring, om jeg ikke får permisjon, om jeg ikke får leilighet, om jeg ikke får det andre, så drar jeg tilbake. Men alt gikk uten problemer. Så det bare... Så det var aldri noe dramatisk i det. Og da jeg fikk etter et og et halvt år brev fra teater at dessverre kulturdepartementet nektet å forlegge utreisetillatelse, at jeg må komme hjem. Så selvfølgelig, jeg hadde to barn her, så selvfølgelig gjorde jeg det ikke. Jeg var lykkelig. Absolutt lykkelig her, og følte aldri noen problemer med det. Hvordan tror du det ville vært hvis du hadde blitt værende i Praha? Som min eldste sønn, siden du ville for lenge siden her vært dødt. Du kunne ikke overleve det? Jeg kunne, men jeg var sint inni meg. Jeg vil ikke dramatisere kommunisme og antikommunisme. Jeg bare har veldig vanskelig å godta stupiditet. Det var så stupid alt sammen. Hvordan merket dere vanlige borgere den stupiditeten? Jeg vet ikke. Jeg var vanlig borger og hadde god arbeid og hadde aldri kommet i noen problemer, verken på skolen eller... Nei, bare... Det var veldig ubehagelig. For eksempel da vi spilte Misantropen, Molière, så etter bare priser måtte vi slutte, på grunn av publikum applauderte da vi snakket om friheten. Så det ble tatt av programmet. Men for deg, Alexandra Myrskova, hvordan var det da å komme til denne avkroken av Europa? Var det frihet her, sånn som du opplevde det, i forhold til hva du var vant til? Kunstnerisk frihet? Det var normalt. Det var normalt i Norge? Det var normalt. Jeg hadde følelse at det var normale betingelser for livet. Da du var i Praha, du hadde familie der og barn, sa du? Barn hadde jeg med meg, selvfølgelig. Ja. Jeg var skyldt, jeg var alene. Akkurat. Med mine to søster. Hvor gamle var de da du kom hit da? Edward var 13, og Martin var 20. Men jeg tenker på, når du sier at du hadde en fin jobb i Praha, ja. En god karriere, du kunne jobbe på ditt eget språk som skuespiller og teatermenneske,
Du må jo ha hatt et eller annet som har virkelig motivert deg til å reise ut. Dette var spennende, og med mitt yrke kunne reise rundt omkring verden og se hvordan man gjør teater rundt omkring. Og jeg husker en av mine vidunderlige kolleger på den tiden sa, du gidder å reise med jobben. Så sa jeg til ham, tenk at jeg jobbet 30 år med kunstyrke og aldri har sett Firenze. Det er jo forferdelig. Ja, for du kunne ikke komme ut fra Tjekkoslovakia. Nei. Så det var kanskje det. Følte du at du var innestengt i Tjekkoslovakia? Vet du, jeg følte at jeg hadde ikke muligheter å utvide horisontet og se og lære mer. Men Alexandra Myrskova, det er jo mange som sier at kunst fungerer best under trykk og press. Altså opposisjonell kunst får en helt annen styrke enn kunst i en slapp frihet som vi har her i Skandinavia. Er det noen som sier, hva mener du om det? Jeg kan ikke dessverre bekrefte det at de kunstneriske krefter i de to okkupasjoner jeg var med, at de blomstret særlig. Det kan jeg virkelig ikke si på grunn. Det var begrenset, for eksempel dramaturgisk. Vi fikk ikke lov å spille vesteuropeisk eller amerikansk dramatikk. Ikke sant? Så generelt var det stopp. Varsava-pakten var det man skulle ta inspirasjon av. Det stedet som du vokste opp i Praha, hva slags bydel og nabolag var det? Hva slags sosialt miljø var det? Det husker jeg ingenting av, for jeg var allerede som 8-9 år gammel i kringkastingen, og gikk på skolen, så det var det livet jeg levde mellom rollene i radio. Så du hadde yrkesliv allerede som barn? Ja, faktisk, ja. Men familien din da, hvem var det? Det var vanlige folk, vi var ikke noe forbindelse med kunst i det hele tatt. Bare at jeg fikk alt støtte. Mamma ville helst at jeg skulle snakke gresk og latin. Men bare måtte finne seg at jeg som 15-åring begynte en utdannelse, og dermed var det gjort. Hva var hans yrke da? Han var embetsmannen, så... Du var inne på det, Alexandra Myrskova, at du har jo opplevd to store begivenheter på verdensteatret. Altså for det første 68-okkupasjonen. Ja. Men du var jo også faktisk voksen under 2. verdenskrig. Så ja, ja. Så hvordan var det? Det var som omtrent sannsynlig her i Norge. Det var først og fremst, det gjaldt selvfølgelig okkupasjon, men det gjaldt først og fremst krigen. Ja, for du var 18 år i 1940, stemmer ikke det? Ja. Så i 1939, da Tyskland okkuperte Tsjekkoslovakia, var du altså 17 år gammel? Ja, så det var jeg på teaterskolen, og etterpå begynte langsomt begynte teater å stenge, så begynte sånne små grupper. Så jeg på den tiden jobbet i en bitte liten gruppe og spilte liksom sånne kammerteater til det var krigen slutt. Så det vil si det kunne fortsette et relativt normalt liv da? Normalt. Ja. Intet var normalt. Kan du ikke fortelle litt, du sier at du begynte allerede som barn, altså det var på 30-tallet da, at du begynte som teater, faktisk på 20-tallet. Antagelig begynte du med teater. Sluttet av 20-tallet, ja. Ja. Hvordan kan du huske konkret hvordan det var? Ja! Til president Masaryk fødselsdag så ble jeg valgt å resitere poesi i radio. Hvor gammel var du da? 89. Husker du det du gjorde? Husker du de diktene? Ja! Genetjeske, matketjeske... Slipsi dejme a v něm stůjme. Pro blaho své drahé vlasti všechny síly obětujme. Kunne du det utenat, eller leste du det opp?
Jeg kunne alt utenatt. Hva er det for noe? Hva handler det om? Hva sier det? Det er tjekkiske kvinner, tjekkiske mødre. La oss love å stå på lovene at vi offrer alt for vårt fedreland. Da kom du opp til radioen da, cirka 1930. Hvis jeg merkte meg på skolen, så kom jeg i studio og sa det diktet jeg har lært utenatt. Ja, og det var selvfølgelig live da. Ja, selvfølgelig live. Hele Tsjekkoslovakia hørte deg. Ja. Hadde dere skoleuniform da, eller? Nei, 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 nei. Ikke det? Hvordan var dere kledd da? Sånn som når du kom opp og skulle si dette diktet i radioen. På grunn, han var født i mars, Masaryk, så hadde jeg sikkert knestrømper. Men var du ikke redd for det? Nei. Nei, nå er jeg redd for mikrofonen, men den gangen var jeg ikke redd. Men du var jo i Norge da fra 1969. Hvor lang tid tok det før du kom tilbake igjen til Tsjekkoslovakia? 22 år. Hvordan var det da å komme hjem igjen, for å si det sånn? Det var fint, men det var heller ikke noe dramatikk eller noe sånn. Det var godt å... Så tenkte jeg, i all verden for en by, bra her. Når du er født og oppvokst i den byen, så ser du det ikke så klart at, wow, for en by. Det som jeg setter en stor pris på, er at vi tar vare på det gamle. Derfor elsker jeg Firenze overalt i verden, på grunn av det er en by hvor det gamle får lov til å overleve. Hvorfor er det så viktig? Jeg tror at vi er så veldig bundet til den kultur. Vi er fattige. Og siden jeg nå har to kulturer inni meg, desto viktigere føler jeg det at man er bevisst om kultur forskjellige mennesker kommer fra. Hvordan er det i Norge, synes du, bevisstheten rundt det? Nå da jeg vant Nobelprisen, så kunne jeg si på en sånn fritt menneske og så godt. På grunn Europa beveger seg for meg med mitt bakgrunn, er først og fremst spørsmål om sikkerhet. At de europeiske land som jeg elsker, de skal ikke drømme hverandre. Hvordan opplevde du da du kom til Norge i 69? Så levde du her gjennom 70-tallet, og det var den kalde krigen. Hvordan opplevde du det å være i Norge i den fasen hvor den spenningen var så høy, og hvor ditt gamle hjemland var på den andre siden av jernteppet? Det er vanskelig spørsmål. På grunn av det som skjedde i 70-årene, det har jeg opplevd før. Så dermed har det vekket vonde minner. Tenker du på krigen da, eller? Nei, jeg tenker på 68. Og sånn, ja, du tenker på hele den, hva skal man si, universitetsrevolusjonen? Og AKP-ML og alt det der? Ja, så det var ikke så veldig enkelt for meg, på grunn av jeg har opplevd dette før. Ja, og det var jo også, stod jo veldig sterkt i teaterverdenen, vil jeg tro. Å ja, selvfølgelig. Et veldig radikalisert kunstnermiljø i Norge. Ja. Så jeg holdt meg unna, selvfølgelig, så lenge det var mulig. Så du holdt en lav politisk profil, da, for å si det sånn? Ja, selvfølgelig. Men følte du det gjennom 70-tallet, at det var en risiko i Europa, denne kalde krigen? Ja, selvfølgelig. På grunn av jeg kom 69 fra et land som egentlig hele tiden ble holdt i sjakk med angsten. Det er alle disse regimene holder folk i sjakk med angsten. At om du ikke blir med på dette her, så... Og det tok ganske mange år før jeg ble kvitt. Og selvfølgelig i de 70-årene... Selv om jeg ble ikke redd, det kan jeg ikke si nei i det hele tatt, ikke. Men de vonde minner av den tiden kom ganske nær. Ja, for du bruker jo det ordet angst, har du jo sagt flere ganger nå. Ja. I ditt
liv. Og da snakker du om hele kommunistregimet selvfølgelig. Ja, selvfølgelig. Og så snakker du vel om 2. verdenskrig? Ja, selvfølgelig. Angst. Og så snakker du om angst. Det som skjedde i, selvfølgelig i 68 og... Ja, selvfølgelig. Det øyeblikket man begrenser mennesker og tenker fritt, så er det livsfarlig. Og det sa teaternestor Alexandra Myrskova til Ekkos reporter Halvdan Bleken. Skyskraperen The Shard i London sto ferdig i mars i år og ble Europas høyeste skyskraper. Men rekorden heldt ikke lenge, for nå reiser det seg et nytt bygg i Moskva som så vidt blir høyere. Men hva kommer ideen om å bygge i høgda fra? I radioselskapet klokka 11 spør oss om hva for høye bygninger er så fascinerende. Litt senere i Ekko skal det handle om mennesket i verdensrommet. I think people were meant to live in space. The Earth is in a neighborhood. It's in a solar system, and there are other places to go and to explore in that solar system. And jorden er et nabolag, og det må være flere steder å dra til og undersøke, sier astronaut Katie Coleman ved NASAs romstasjon i Houston. Hør om hvordan det er å være menneske i rommet etter nyhetene klokka 10 her i Ekko. Her NRK Dagsnytt klokka 10. Salget av Widerøe nok ikke gjort med lett hjerte, det sier SAS-flygernes norske tillitsvalgte Jan Levi Skogvang. SAS vil selge Widerøe og datterselskapet Ground Handling, som har ansvar for bagasjehåndtering. På den måten håper SAS å få inn 3 milliarder kroner. Skogvang sier at dette kommer til å berøre alle ansatte. Ja, jeg tror det veldig viktig for et selskap som Widerøe. Det utvilsomt veldig viktig for passasjerene våre at man kan være en del av et nettverksselskap. Planen vår og ønsket vårt jo det at dette samarbeidet også da fortsetter etter et eventuelt salg av Widerøe. Sånn at vi fortsatt kan sjekke inn folk i Leknes og de kan hente ut bagasjen sin i Singapore. I dag startet rettssaken etter drapet på 98 år gamle Hilda Feste på Os. Feste ble funnet drept i sin egen bolig første nyttårsdag, og en 19 år gammel mann tiltalt for voldtekt og drap. Reporter Siri Kleven Strøm følger rettssaken. Hun sier at i dag legges bevisene fram. I dag så skal politiet gjøre greie for hva bevis de har mot den tiltalte 19-åringen. Blant annet er det DNA-spor, fingeravtrykk, vittneobservasjoner og at de fant et putevar med Hilda Feste sitt blod på hjemme hos 19-åringen. Påtalemyndigheten tek ut tiltale for forsettlig drap under særdeles skjerpa omstendigheter, for valgtekt og for å ha prøvd å skjule en forbrytelse. Og i tillegg i dag så skal den tiltalte 19-åringen selv forklare seg for retten. Og den tiltalte nekter all straffskyld. I Syria fortsetter regjeringens helikoptre bombingen av byen Ras al-Ain nær grensen til Tyrkia. Byen ble tatt av opprørere i forrige uke. President Bashar al-Assads soldater har skutt mot byen i hele helgen. Mange tusen mennesker har flyktet over grensen til Tyrkia. Gutter vil gjøre det bedre på skolen dersom de tidlig blir oppfordret til lek som krever konsentrasjon, ifølge forsker Ingunn Størksen ved Universitetet i Stavanger. Og skoleungdom i Stavanger har mange teorier om hvorfor jenter presterer bedre enn gutter i norsk skole. Det tror jeg for at jenter har mer motivasjon enn guttene har. De spiller heller i stedet for å gjøre de leksene. Det er nok gjerne fordi skolen er mer tilpasset for jenter. Oppfordrer også gutter fra de små til aktiviteter som krever konsentrasjon, er rådet fra forskeren. På tross av at de kanskje har mye energi og kan virke viltre, at vi hjelper dem mot en roligere atferd. For det trenger de både i skolen og arbeidslivet senere. Og det sa til slutt forsker Ingunn Størksen. Reporter var Samina Bruket. NRK Dagsnytt, Anne Skårseth. NRK P2. I
I sommer og høst har det vært mye snakk om en viss Higgs-partikkel, men det har seg heldigvis sånn at de hordene av forskere I hvite lappfrakker som jobber ved CERN, også forsker på andre ting. Og nå ser det jagge ut som om de har funnet en helt ny type stoff. De kaller det for fargeglasskondensat. Det har vist ingenting med resirkulering å gjøre. Og så... Så skal vi få innsikt I et interessant serviceyrke I dag. Heldigvis det ikke så mange andre yrkesgrupper som kjorer fast kunden sin, drar fram baufylla og tanga og brenner løs. Men for smeden Petter Fargam dette hverdagskost, og for å få det til så har han måttet utvikle spesielle evner. Så jeg har et slags fotografisk minne på hvordan hoven, fasongen på hoven nå. Jo mer jeg utvikler den, dess færre... Færre ganger får jeg å løpe til og fra anbolten, ikke sant? Ja. Bli med oss inn I Smia på Veterinærhøgskolen I Oslo litt over 10:30. Mitt navn Torkel Lemterud, og du hører på Ekko I P2, hvor vi registrerer at det stadig oppdages nye planeter, nå også I vårt stjernenabolag. Så da det vel bare å begynne å pakke kofferten og planlegge reisen om litt. Så skal vi finne ut hva du bør pakke. Drømmen om å nå Mars aldri langt unna. Likevel kunne vi forrige uke høre I Ekkos spesialsending fra USA, blant annet at det nå blir mindre penger til forskning. Men at en ting det satses på romturisme. Men hvordan det egentlig å være menneske I verdensrommet, spør vi I Ekko nå. Og vi starter denne turen på NASAs romstasjon. Ja, romstasjon I Houston. Texas, sammen med reporter Ingrid Oppebøen og astronauten Katie Coleman. Dette her vi sier på engelsk, Space Shuttle Mockup, eller simulator. Inne I den simulator det akkurat nøyaktig, just accurate for measurements. Then we can climb in and you can see some of those things. Alt lettere. Det noen ting som ikke lettere, men mye bedre plass opp I rommet. Så du bare svever opp den trappa, du? Ja da. Vi har krabba inn en rund døråpning, og nå står vi inne I det som må være et av verdens minste og mest høyteknologiske hjem. Det forskerbase, sykestue, verksted, kjøkken, bad og sovesal. Alt dette romferja STS-73 Columbia. Du kan tenke deg en bitteliten campingvogn, trill rund, I to etasjer, hvor alle vegger dekket av skuffer og skap. Modellen den har en målestokk 1-1, det altså en nøyaktig kopi. Og denne modellen det bare en av flere som står I det enorme bygg 9 på NASAs romsenter I Houston, Texas. Og her jobber alle med å forberede og planlegge romturer. Og I denne spesialen så skal vi se med på hva vi har lært, og hva de største utfordringene blir når nye kan skytes opp og ut. Og det derfor jeg nå, en lett opprømt reporter, med klamme hender, har et godt tak I metalltrappa, opp til annen etasje og kontrollpanelet I denne romferja. Men så det dette med første eller annen etasje, å være opp eller nede. Det spiller egentlig en liten rolle I en romferje, for 8,5 minutt etter oppskyting så ville vi vært vektløse. Og da blir det masse plass, forklarer astronauten Katie Coleman. Hun kan skilte med 15 dager, 21 timer, 52 minutter og 21 sekunder I vektløs tilstand. Norsk, det lærte hun som utvekslingsstudent for snart 30 år siden. Nå bor hun her I Houston, Texas. Ellers så mener hun også det at verdensrommet et helt naturlig sted å oppholde seg I. I think people were meant to live in space.
The Earth is in a neighborhood. It's in a solar system, and there are other places to go and to explore in that solar system. And I think that low Earth orbit, the place right around Earth, that space right around Earth, is the logical place to start. And that's where we are living right now. For akkurat nå svever to astronauter omkring på den internasjonale romstasjonen. I fem år har det bodd mennesker der, og nå forsker de spesielt på hvordan lange risikable opphold i verdensrommet kan la seg gjennomføre. Planen at astronauter før år 2020 igjen skal lande på å utforske månens overflate. Målet å lage en base, et utgangspunkt for å komme enda lenger ut i rommet, helt ut til den røde planeten Mars. Og med 1% av det amerikanske statsbudsjettet til disposisjon, så kan vi allerede her i Bygg 9 se at planene iverksatt. Her står nemlig en brennfersk mock-up, en helt ny modell, overraskende lik gamle Apollo-kapsler som har nådd månen før. The space shuttle has actually served its usefulness, and now we need a new vehicle to think about going back to the moon and going to Mars. And you are looking at a mock-up vehicle. It looks, you know, very much like what you think of for the old, you know, space times of the Mercury, Gemini, and Apollo programs when we went to the moon. And there's a good reason for that, and that is that the laws of physics have not changed since those days. And yet, inside that capsule will be very different and very much more modern, and we know a lot about the systems that we'd like to bring to the moon and to Mars. En ekspedisjon til Mars vil vare 3 år, regner NASA med. På sitt nærmeste så Mars 150 ganger lenger borte enn det månen Og bare å komme seg dit vil ta 6 måneder, og det under ekstremt farlige forhold. Takler menneskekroppen så lange opphold i verdensrommet, og vi nå egentlig skapt for vektløshet? You know, that's almost a philosophical question, and my answer to the question, does the human body belong in spaceflight, is surprisingly yes. What's impressed me is how adaptable the human body really is, and how the body can adapt to these new environments and thrive, and then you can ask that person living in that body to go do a very difficult job and have them do it. John Charles en av flere forskningsledere ved NASA som jobber med helse og astronauter. 4 store problemer står på blokket hans nå. Livsfarlig kosmisk stråling, beinskjørhet, psykologiske belastninger og problemer med å behandle sykdom i verdensrommet. La oss se nærmere på beinskjørhet, osteoporose. Tor Henning Iversen professor i plantebiologi ved NTNU. Han jobber med å utvikle planter for verdensrommet og kan en god del om menneskekroppen også. På jorden så den tilpasset tyngdekraften over millioner av år. Og tyngdekraften den gjør at det utvikles 2 celletyper i kroppen. Det ene kalles beindannende celler, eller osteoblaster kalles det på fint. Og den andre typen som kalles beinnedbrytende celler, eller osteoklaster, de vil her på jorden gi en balanse slik at vi får oppbygget skjelettstrukturen vår. Men når du kommer ut i rommet der det intravektløshet, så forsvinner denne tyngden som vi har på jorden. Og det betyr at astronautene opplever at beinstrukturene, disse cellene, balansen mellom disse 2 celletypene, endres. Den cell som bryter ned fortsetter med sin normale aktivitet, men den som bygger opp, den mister aktivitet. Med det resultatet at vi opplever denne beinskjørheten. Men vet vi noe om akkurat hvorfor cellene oppfører seg sånn, eller det vanskelig å finne ut av? Ja, det er veldig vanskelig. Altså, når vi har hatt mange eksperimenter på romfergene, faktisk 6 stykker, og kolleger av oss som jobber med denne type problemer, for eksempel dyrker beinbiter, altså celler, i rommet ved siden av oss som så sendes ut på romfergen, de har enda ikke kunnet komme til en entydig konklusjon. De ser det at denne belastningen av vesentlig betydning. De ser at i organismen så vil hormonbalansen være vesentlig. Man kan gi medikamenter som forhindrer utskilling av kalsium og fosfat i urinen, som også er en del av denne nedbrytningsprosessen. Så man kan observere en del ting, men å sette inn tiltak, det har man endelig ikke noen entydig og godt svar på.
Daglig trener astronauter rundt 2 timer utholdenhet og styrke for å bøte på beinskjørhet. Treningen gjør at de cellene som faktisk bygger opp skjelettet fortsetter å jobbe. Men det ikke alltid bra nok. Vi kjenner til episoder der russiske astronauter, kosmonauter, lander etter lengre opphold i verdensrommet og har problemer med å gå. Hvis vi ser på disse kosmonautene for å ta de som har vært ute faktisk oppi et år og vel så det. Vi har hatt en rekke kongresser i Trondheim der vi har hatt besøk av kosmonauter, så jeg har personlig snakket med dem og fått de til å forklare litt om disse fenomenene. Kosmonautene mister altså i løpet av dette året betydelige mengder av disse kalkstrukturene. Det er nemlig slik at astronautene taper 1% av dette kalket per måned, mens kvinner da fra 50 år oppover, de taper 3% per år. Det betyr at det er 4 ganger større kalktapp hos kosmonautene, og det betyr når de kommer tilbake, så er de faktisk ikke i stand til, på grunn av beinstrukturen er svekket, til å holde kroppen oppe, og de må derfor bæres ut av disse romkapslene. Til en viss grad kan det trenes opp. Det er derfor man nå i planene for astronautene har program før de skal ut, mens de er ute, og spesielt etter at de er kommet tilbake. The body has learned to economize for spaceflight, and your heart and your guts and your muscles didn't know you were going to go back to Earth. Nobody told them. And so pop your back on the ground, and suddenly they've got to learn again how to do those things. And they say, well, this sounds vaguely familiar. I remember I used to stand up, and I think I did this, and it worked. And so the body sort of relearns how to do that. Kroppen tilpasser seg opphold i rommet for godt, forklarer professor Charles. Og det skaper flere problemer. Mange astronauter, og særlig kvinner, sliter med lavt blodtrykk og svimmelhet etter en romtur. På jorda pumper arterier blod ut fra hjertet, og vener sørger for å sende blodet tilbake igjen. Små muskler, klaffmekanismer i venene, jobber mot tyngdekraften og frakter blodet opp til hjertet. Men når tyngdekraften opphører, ja, da er det ikke hensiktsmessig for venene å jobbe hardt for å få blodet tilbake til hjertet. Det flyter opp av seg selv, venene de slipper å jobbe og blir slappe. Resultatet er at astronautene får kraftige overkropper med et pløsete ansikt og fyrstikkbein. Og det er greit nok i verdensrommet, men tilbake på jorda så er ikke venene like flinke til å trekke seg sammen som de var før romturen. De er fortsatt slappe, men nå må de igjen jobbe med å sende blodet tilbake til hjertet. Og gjør de ikke det, nei, da blir resultatet lite blod til toppen, lavt blodtrykk og svimmelhet. Er det flere forskjeller mellom mannlige og kvinnelige astronauter? There are fewer differences than we expected to find. Now, as always, this example illustrates some of the problems we have in making a statement like that. I just said that women seem to have a little bit more of a problem. But is it because there's a difference between men and women related to the X chromosome or the Y chromosome, or is it the fact that the women are usually smaller than the men, because women in human societies are smaller than men, and is there some effect of... Ligger forskjellen i arvestoffet til menn og kvinner? Er det muskler og kroppsvekt som er årsaken, undrer professor Charles, eller henger forskjellen sammen med hva kroppen kjenner til fra før? Mange av de kvinnelige astronautene har en bakgrunn innen medisin og forskning, mens flere av mennene er jagerflyvere og har erfaring derfra som hjelper dem når blodtrykket synker. I'm reluctant to say it's because women are weaker than men. I'm more likely to say it's because more of the men in our sample have been fighter pilots, and they've pulled high G forces during maneuvers in the airplane. They're also fighter pilots, so they've bulked up their muscles so they can strain and fly high G maneuvers, whereas the women generally aren't as bulky, and they haven't generally got as much experience in high G environments as the men. Foreløpig så har forskerne også for lite datamateriale til å kunne si om kvinner blir mer beinskjøre av å oppholde seg i verdensrommet. Det har rett og slett vært for få kvinner i rommet. Og hva gjør forskerne da? Jo, de lar damene holde senga her på jorda lenge av gangen, og gjerne med hodet litt lavere enn resten av kroppen. Og akkurat nå
er 12 kvinner fra Frankrike, Finland og Storbritannia snart ferdig med å ligge rett ut i 60 døgn. Det er jo studenter stort sett som trenger noen penger som ligger der i månedsvis. Og disse opplever akkurat de samme fenomenene som astronauter gjør i rommet, nemlig at beinstrukturen svekkes, muskelmassen reduseres. Det er ikke en erstatning for romstudier, men det er et godt supplement til kunnskapen man får fra rommet. Bedrest is the best way we can mimic many of the responses to spaceflight on the ground, a whole lot cheaper and a whole lot easier than spaceflight. It's not perfect, but it's the best we got. So getting a lot of women into the bed rest studies is a very good move to help understand how the whole human population responds to spaceflight. Nu har vi matlagning. Så vi har en nål. En nål. Och vi har vann som kommer ut. Tilbake i STS-73 Colombia så astronaut Katie Coleman i gang med dagens lunch. De har mat i dag, kanskje det lunch. De har et sted hvor man tar en nål, og så setter den inn, og så skal jeg bestemme hvor mye vann jeg skal ha oppi, så er det tørrpakke, ja. Hva kan det være? Chicken soup. Or beef stroganoff, or chicken or beef or shrimp cocktail, or strawberries, or cereal with dried milk, eggs, Chinese food. Anything you can have dried food, we can make here. And it tastes actually, it all tastes pretty good. It all looks bad. It all looks very boring and bad, but it tastes actually pretty good. Med en bakgrunn som ingeniør og en doktorgrad innen molekylær forskning, hva Katies oppgave i verdensrommet? I think one of the skills that I bring as an astronaut to the program is the ability to learn new things quickly and to bring just the knowledge that I have to new situations and try to be, you know, keep us out of trouble in those new situations. So for example, I did plant experiments on my second mission. Og oss, det Katie og hennes 6 mannlige kollegaer. I den vesle romferien skal de spise, sove, gå på do og komme overens. And the sleeping bags is something people always wonder about. It's like a little sweater almost, but a long sweater, but it's pretty thin, but it's warm. And it has a zipper, and my arms can actually come. Hengekøyene tynne i stoffet, en glidelås midt på og to hull til å stikke armene ut av. Med små kroker festes de til taket, bare så man slipper å våkne opp et helt annet sted. To the wall so that I don't float away while I'm sleeping. So everyone will pick their sleeping place and clip their sleeping bag at night time. All seven of us sleeping here? It seems like a small place, but it's really quite big enough for 7. And people often wonder, you know, what is it like to be, you know, for example, in a place like that with, you know, maybe 6 guys and you. And, you know, first of all, there's lots of privacy. You wouldn't expect that, but there's plenty of privacy. The bathroom compartment, you know, has... Where is that? It's over here. And watch your head. We have a vacuum system, and I always tell the children, do not try this at home. But our vacuum system, it's not like really hard vacuum system. It's a really gentle flow. And so everyone has, I'm holding a tube, almost like a vacuum cleaner tube, and everyone has their own funnel that they'll put on the end of that. And then you just have to get it close to you for peeing. I don't know, I have a little boy, he's 5 years old. We talk about these things all the time, so it's a very normal conversation for me. And for everything else, we have what looks very much like a toilet that you would sit on. And again, there's going to be a vacuum system that pulls everything down to where it's supposed to go. But we have these little bars that can come over your legs to make sure you don't float away during this very important operation. But it's very easy to stay clean up here. And what's nice is this is actually kind of a big space. You know, there's the toilet space here, but then there's the door that we opened up. Vel, stort og stort, det Coleman beskriver som en romslig plass med masse privatliv. Det på rundt 1x1,50 meter, og det her innkapslet i gardiner bak en skapdør at man gjør sitt fornødende. I en slags støvsuger,
Her er det en trakt til å tisse i, og et sete med vakuum for resten, som Coleman så godt formulerer det. And people often ask, well, what's it like to be, you know, cooped up with six or seven people for that long? And really, we spend about a year or two years training for every mission. And so we learn how to work out our differences, or how to enjoy our differences, during that year or two of training, and then when you're up in space in a magical and wonderful place, it's easy to get along. Can you pick out your mates? No, we do not get to choose our team. Almost everyone I know works with at least one other person, and they probably do not get to pick them. And the biggest challenge, and I think the most important thing to do well, not that I don't, that I always do it well, is to enjoy what your coworkers bring to the team instead of complaining about what they don't. It's a hard thing to do, and to your marriage as well. It's a challenging thing to do, but when you do it well, I think you have the most success on your mission. Hvor godt en gruppe fungerer svært viktig for den psykiske helsa. I 1982 tilbrakte for eksempel to russiske kosmonauter 7 måneder sammen i stillhet. Rett og slett fordi de ikke kunne utstå hverandre. Og slikt, det kan jo bli ensomt. Og det nettopp følelsen av isolasjon og ensomhet som Coleman anser for å være den største utfordringen ved å oppholde seg flere år I rommet. You know, at the end of the day, I somehow need to come home and say, oh, John did that again and I just hate it. And then I'm finished. You know, I feel better because I told my husband what really bothered me that day. And if I never get to say it, then it's a little bit harder for me. And as people going to Mars, they won't actually have that capability to talk every day. And we've actually been practicing some of those kinds of things by sending astronauts to isolated places or in isolated situations. And I've done a few of those things myself. I went to Antarctica for 2.5 months, and I lived in a tent. There was 4 of us total in 2 tents, 200 kilometers from the South Pole. So a very isolated place. We had a satellite phone. But if it was warm enough to talk on the satellite phone outside your tent, then that meant the wind was still and everyone at the camp could hear what you said anyway. And so there really was no private conversation. And you had to find a way to use a journal or some other activity that made you feel better, you know, to sort of figure out what to do with those feelings that you had at the end of the day sometimes. So we're trying to look at how do we deal with those things. And the other thing to think about in space flight is that the crew will be extremely alone, just the 5 of them or 6 of them, for a long period of time, but at the same time, everybody in the world is going to be watching them by TV, by radio, by other downlink. No matter what you do, if you're out on the surface of Mars, if you drop the flag or you kick over the rock container, your mom is going to see it on the evening news. It's not going to be a secret. Everybody in the world is going to know that you messed up that multi-million-dollar experiment. So it's just you and 5 other people, all by yourself, except for everybody else in the world. Nok et problem ved lange reiser I verdensrommet kosmisk stråling. Ifølge professor ved NTNU, Tor Henning Iversen, det et av de største problemene. Det altså 2 typer kosmiske stråler. Den ene kaller man galaktiske stråler, og de kommer fra utenfor vårt solsystem. Det er ukjente kilder stort sett. Det kan være eksplosjoner av en supernova. Det kan komme fra et såkalt svart hull. Det altså atomkjerner uten elektroner. Det veldig energirike stråler. Den andre typen kommer fra solen. Kosmisk stråling, og det energirike ladete partikler, protoner, elektroner og tunge atomkjerner. Og de kommer ut med disse solvindene og har veldig høy hastighet. De kan bevege seg disse strålene med opp til 700 km per sekund. Og fra solen til jorden så tar det kun 4 dager. Vi ser det her på jorden ved for eksempel når nordlys opptrer, så det disse kosmiske strålene som på grunn av atmosfæren og jordens magnetfelt gir oss en sånn opplevelse av nordlys. Hva kan de gjøre med en astronaut? Der det store problemet kommer, fordi at astronautene de har jo forflyttet seg fra jorden og ut I en bane lenger ute, altså på romstasjonen. Der det også mer energirike stråler enn vi opplever inn på jorden. Det betyr at de utsettes for ioniserende stråling.
Kosmisk stråling skadelig for menneskekroppen. På lang sikt gir strålene kreft. Akutte skader dødelige og kan ifølge Iversen sammenlignes med å bli utsatt for sterk radioaktiv stråling. Skulle astronautene være så uheldige å møte en solvind på vei til Mars, så tviler Iversen på om de i det hele tatt vil overleve. Problemet med disse fartøyene jo at man kan ikke bygge de av bly sånn som man kan gjøre på bakken og beskytte seg mot strålingen. For det for tungt å løfte ut i rommet. Derfor må man finne andre måter å motvirke strålingen, eventuelt få den til å reflekteres tilbake fra fartøyet uten å gå inn i fartøyet. I tillegg til skadene på menneskene, altså astronautene ombord, så får man også skader på instrumentene. Det betyr at styringssystemene og automatikken kan påvirkes på grunn av disse kraftige strålingene fra rommet. Og hva gjør man så hvis ulykken ute? Hvordan behandle skader og sykdom i et romskip langt fra nærmeste sykehus? Professor Charles ved NASA i Houston peker på den fjerde og siste av de store utfordringene han har på sin liste. I dag har romferiene omtrent samme medisinske kapasitet som en ambulanse. Årsaken at astronautene kan ta seg tilbake til jorda relativt raskt. You can leave the space station in the Soyuz capsule and land and be within a hospital in 24 hours, so it's okay. Now if we're going to go to the moon for 6 months, and the moon is, let's say, 3 days away from the Earth at the least, or if we go to Mars and you're maybe 6 months to a year away from Earth, the medical care has to be much more stringent, much more robust. Men hva når dager blir til uker, måneder og kanskje år? So what do you do about that? Well, the first thing you do is you fly a doctor on the crew to make sure that you have health coverage. Well, what if it's the doctor that gets sick? Who takes care of the doctor? Are you going to have two doctors? What if it's two doctors that get sick? You're going to have three doctors? Hele laget må være trent for å møte slike situasjoner, forklarer John Charles. Og man må ha tilgjengelig det som finnes av tekniske innretninger som kan måle og diagnostisere. Ikke minst må man velge ut de astronautene med absolutt best helse, også genetisk sett. Maybe there will be limits on how much cancer can be in your family. So if your family is predisposed to cancer, we can't take you. If your family is predisposed to osteoporosis, we can't take you. Imagine how difficult it's going to be to make those criteria and then to apply them to a population of extremely fit people who have one problem in their family tree. It's not even a problem in that person, but the mom or the grandmom or somebody else had that problem. There's going to be an awful lot of emotional energy involved in making sure we have the right standards. There may be things that we just decide we can't treat on a trip to Mars. Well, I'm not a physician, so I'm reluctant to say, but there may be, I have heard discussions of broken bones. How do you treat a broken bone? Well, you put a splint on it. But we don't know how bones heal in weightlessness. But those are the questions that are being analyzed and discussed by some of the smartest doctors I know right here on the ground in Houston and around the world to come up with answers that will eventually lead to decisions by program managers or by administrators or by the president or somebody that says, okay, you've done as much as you can afford to do. We'll accept the risk of, you know, whatever risks are remaining. We'll accept those risks. We understand it's a risky business. Spaceflight is always going to be risky. And now let's go and send people to Mars. Til slutt må man bare akseptere at en del risker vil man ikke overkomme. Og noen, kanskje til slutt presidentene, vil si at nå tida inne til å sende mennesker til Mars. Hva tenker astronautene selv? Hva syns Katie Coleman? It's not an easy thing to do. It's hard. And it's going to take money. And it's going to take risk. If we wait until we can do it perfectly, we'll never go. And I think it's very important to go. Det vanskelig, og det kommer til å koste, sier Katie. Men venter vi til vi kan reise risikofritt til Mars, så kommer vi aldri til å dra. Og jeg syns det viktig å komme dit. Reporter her var Ingrid Oppebøen, og dette svært hyggelige verdt å vite gjenhøre ble første gang kringkastet i 2005. Hør ekko. Nå litt partikkelfysikk. Det skal handle om noen små partikler som oppfører seg merkelig på rockekonsert, stadionkonsert. Thank you.
Bjørn Somseth, hva har partikler på CERN å gjøre med rockekonserter? Det gjør at partikler på CERN har en lei tendens til å oppføre seg uventet. Ja. Det vi håper da. Altså, CERN er jo en diger maskin som kan, den kan er å ta partikler og smelle dem sammen så hardt det bare greier. Og grunnen til at vi gjør det er jo at det er en del ting igjen vi lurer på i naturen. Og så ser vi da på de partiklene som kommer flyvende ut fra disse her kollisjonene. Du tar to snøballer eller noe sånt og hiver dem på hverandre, og så ser du hvor kommer det flyvende våt snø hen. Får du de fleisen, eller flyr du vekk fra deg, eller et eller annet sånt, når du har krasjet dem sammen. Og så plukker vi opp alle sammen, og så sjekker vi, var det som vi forventet, eller var det ikke? Og nå har det skjedd igjen da. Det kommer nye spennende resultater ut fra CERN, som ikke har med Higgs å gjøre, ikke som ikke har med noen av de greiene der. Mm. Det er rett og slett partikler som oppfører seg annerledes enn man trodde. Ja, altså de har gitt et litt pussy navn, en farget glasskondensat. Vi skal ta det etter hvert, men først tilbake til denne rockekonserten. Hva har det med saken å gjøre? Altså, det man ser på nå, det er ikke sånne enkle kollisjoner hvor du tar to små partikler og så håper du at det skal lages en ny spennende partikel. Mm. Du tar heller noen svære klumper av noen greier, hele atomkjerner. Svære atomkjerner, det er blykjerner de bruker, som du da smeller sammen, og det er da en svær klump med protoner og neutroner på hver side, som er ganske store partikler i seg selv, så blir det en sånn skikkelig mash-up av partikler, en sånn skikkelig smell. Ja. Og så håper du da at det skal skje et eller annet inni der, og så ser du på partiklene, hvor flyr det partikler ut hen? Jo, der fløy det en, og der fløy det en. Ok, greit nok. Hva forventer vi egentlig? Jo, vi vet at disse små partiklene her, de oppfører seg som at hvis du først får en partikkel, så får du gjerne en til like ved. De kommer i sprut, de er som folk. Ja. Hvis folk skal ut av en rockekonsert, så går de gjerne ikke en etter en, de går gjerne i klynger. Ja, okay. Så de oppfører seg omtrent som oss. Og så kan vi analysere dette da, hvor går disse klingene med folk, eller eventuelt hvor flyr disse klingene med partikler hen? Ja. Og så kan man gjøre statistikk på dette her. Så kan vi si, ok, hva er det vi forventer? Jo, vi forventer noen her, noen her, noen der. Og så ser vi på mønstret, og så begynner man å klø seg i hodet fordi at, oi, det stemmer ikke helt. Det er noen mønstre som ikke burde være der, det er et sammenhenger. Altså, det virker litt som om rockekonserten er godt i gang, du har masse bråk, det er ikke snakk om å prate med sidemannen eller noe som helst. Nei, Metallica begynner å spille en av sine mest populære låter, og folk står og jubler. Wee! Nemlig, ikke sant, dra på, og så kommer det noen som har kommet for sent til konserten, så kommer det tuslene inn på ene sida, og de vet et eller annet, de har en sånn beskjed om at etterpå så skal vi møtes på den og den puben. Ja. Og så er konserten plutselig ferdig, de kommer inn liksom på ekstra nummer eller noe sånt, og så begynner alle å gå. Og plutselig så vet noen på helt på andre siden hvor man skulle gå hen. Ja. På en eller annen måte så har den der beskjeden klart å komme seg på tvers av rockekonserten, på tvers av alt det her bråket, på tvers av alle disse menneskene, uten at vi kan si på noen sikker måte hvordan de har klart å kommunisere. Ja. Så jeg kommer inn på østinngangen, du kommer inn på vestinngangen, og så snur vi begge to i døren nærmest. Mm. Og en eller annen grunn så vet jeg at du har gjort det. Ja, så havner vi på samme pub etterpå. Ja. Eller noe sånt. Altså, ikke helt god sammenligning, klart, men altså, poenget er at partiklene vet om hverandre innen denne kollisjonen. Altså, det er en diger kollisjon. Det skjer masse bøll. Ja. Masse partikler som flyr i alle bauer og kanter og retninger og smeller inn i hverandre og alt sånt. Og så klarer de å snakke med hverandre på en eller annen måte som vi ikke skjønner. Så det her handler om hvordan atomkjernen virker. Mm-hmm. Det er altså atomkjernen ble oppdaget for godt over 100 år siden, og vi burde være godt kjent med den nå. Vi har gjort kjernefysikk i alle de år og alt sånt. Men den sterke kjernekraften, som er en av de fire naturkreftene, som holder atomkjernen bundet sammen, den er fortsatt et aldri så lite mysterium. For atomkjernen er veldig hardt bundet. Altså det er som du tar et barn og gir det barnet en kanonkule og sier, sjekk hvordan den her funker. Du har ikke sjans til å løfte den en gang. Altså, i hvert fall ikke klarer å bryte den i biter eller noe sånt. Altså, det er så vanskelig å forske på atomkjernen. Den eneste sjansen vi har, det er da å smelle den sammen på disse her... Knuse disse kanonkulene mot hverandre. Rett og slett knuse dem mot hverandre. Og så ser vi da at her er det noen slags sammenhenger. Og da må man prøve å finne forklaringer på en eller annen måte som kommuniserer disse partiklene. Og det man da tenker er at kanskje du faktisk kan ha en faseovergang inni der. Altså akkurat som når is smelter til vann, så kan en atomkjerne smelte til andre typer stoff, eller da bli til andre typer stoff når de beveger seg fort. Ok, og så hører man at det finnes noe som heter gloner, som er disse sterke kjernekraftene, tror du, og så kvarker som... Ja,
En atomkjerne egentlig en hel suppe av kvarker og gluoner, altså et proton og et neutron, består av tre kvarker hver seg, og de bindes sammen av gluoner. Så det kvarker og gluoner inne der, det de to partiklene som atomkjernen består av. Og før så har det vært snakk om noe som de kaller for kvark-gluon-plasma, som en slags sånn reserve-drivende affære. Det da det atomkjernen smelter til, et kvark-gluon-plasma. Ja, da smelter den rett og slett. Men nå det noe nytt nå, nå det helt nytt. Det noe helt nytt, det noe helt sært, noe som kalles et fargeglasskondensat. Vi aner ikke om det faktisk finnes enda, men det en idé som noen teoretikere har fått, ja, og som da klarer å forutsi resultatet av eksperimenter, og det det som gjør det litt gøy da. Ja. Men fargeglass, altså nå ser jeg selvfølgelig for meg en sånn returpunkt-container hvor man kaster klart glass opp igjen, og så farget glass opp igjen, ja, og så får ut kondensat. Det litt sånn. Altså, ordet farge oppi dette her, det kommer av at den sterke kjernekraften, vi sier at den har fargeladning. Det bare et ord vi bruker, altså en elektrisk strøm, den har elektrisk ladning. Da det bare en type elektrisk ladning. Inni atomkjernen så det tre forskjellige typer. Vi kaller dem rød, grønn og blå, rett og slett, og fargeladning. Det er bare et navn. Men siden det snakk om atomkjerner her, så de bundet sammen av da, den sterke kjernekraften. Derfor så det farget, som vi sier, okay. Farge. Og så det dette med glass. Ja. Det fordi at når atomkjerner flyr fort mot deg, så begynner de å oppføre seg rart. Det vet vi. Hvis du en partikkel, ja. Og så kommer det en atomkjerne rasende mot deg, på vild fart. Ja. Hvis den kommer litt sånn sakte, så ser du protonene og neutronene som kommer mot deg, og du kan kanskje få et proton i fleisen eller et eller annet sånt. Hvis den kommer fortere, så begynner du å se disse her kvarkene og gluonene i stedet for protonene, jaha, og da blir det som om den blir en slags hev av grus i stedet for sånne store, fine baller med protoner og neutroner, så blir det en sånn grus eller sand, en vegg av sand som kommer mot deg. Og så, kanskje, hvis den går enda fortere, så skjer det som kan skje med sand, hvis du behandler det riktig, at det kan bli til glass. Det kan smelte sammen til en slags sånn glassplate, som kommer imot deg i stedet. Altså sånn, glass et litt dårlig bilde egentlig, men det er en slags, ment å være en slags sånn tykt flytende, sirupaktig sak, da, som man lenger mente at glass egentlig oppførte seg. Sånn at hvis atomkjernen flyr fort nok mot deg, så oppfører den seg som et glassvindu. Og siden den har fargeladning, så det da et farget glass. Og dette her med kondensat, det bare et annet navn på at sandkornene har smeltet sammen. De har gått sammen i en kvantetilstand, da, egentlig, men det betyr bare at de ligger oppe hverandre alle sammen og har blitt til et glassvindu. Så det et fargeglasskondensat som kommer mot deg. Det en ny stofftype, en type stoff som vi ikke vet om noe annet ser i naturen. Og som kanskje finnes der, for dette her helt i startgruppa. Dette helt i startgruppa, ja. Og da må vi avslutte. Veldig fascinerende. Hvis man vil lese mer om det, så kan man gå inn på bloggen kolokvium.no. Tusen hjertelig takk for at du kunne være med og prøve å kaste litt lys over dette fargete glasset. Bjørn Samset, partikkelfysiker ved Cicero Senter for klimaforskning. Hør Ekko når det passer deg. Last ned Ekko som podcast. nrk.no/podcast. På skotøyet skal fint folk kjennes, heter det i et gammelt ordtak. I dag bytter Ekko det ut med på skotøyet skal hesten kjennes. Når vi nå besøker hovslager Petter Fargam på Veterinærhøgskolen i Oslo i det han brenner løs på en travhest som har fått problemer med gangen. Jeg skjønner ikke at ikke det gjør vondt, da. Og nå lukter det brent hår, ja. Den tettbygde hovslageren Petter Fargam står bøyd i dyp konsentrasjon. Han har et godt grep rundt hestebeinet som ligger på låret hans. Og i den kraftige arbeidsneven holder han en tang med en rødglødende hestesko på, og presser den bestemt ned på hestehoden. Den veldig nær hånda di. Brenner du ikke hånda di nå, Petter? Nei, ikke nå da. Han har et stort, ikke helt ferskt, svimerke på underarmen. Akkurat nå står vi i rommet ved siden av selve smia, der en tålmodig travhest står tjora fast. Petter har en lærling her i dag. Skal du undervise lærlingen litt? Ja. Nei. Han litt sånn halvkranglet han her. Han savnet oss. Men hvorfor kommer han hit til dere? Ja, det må du spørre eieren hans. Han er jo mye, mye flinkere her enn andre plasser. Så hadde han en kjempe hovbil da han kom alt fra fjellet. Hadde en? Kjempe hovbil da han kom alt fra fjellet. Hva det for noe? Det en betennelse i hova.
Så det vi trodde jo, ja, så trodde jo noe slikt det skulle. Så han var her da, han der, sjefen der, han skodde jo mat og fikk den i orden. Og nå har vi jo kjørt mange travler med han, så det. Og det beinet er helt i orden. Ja, de er jo kjempeflinke til å ta sko her, lage alt skoer. Var jo du som redden? Ja. Jeg sa ikke dette, var jo noe traver. Så smeden kan redde en hest? Hæ? Det hender innimellom at vi får æren for det. Du tar ikke på deg æren selv, men... Ja, det er lett å gjøre det, selvfølgelig. Noen ganger så er det fordi at det er noen ganger så er jo det at ting er neglisjert eller gjort feil. Det påvirker jo biomekanikken i hestebeina med skoinga vår, og da kan vi utnytte det at vi kan påvirke den biomekanikken. Hva er biomekanikken i et hesteben? Det er, biomekanikk er jo det samme som mekanikk egentlig, bare at det har, det heter biomekanikk når du har med levende vesener å gjøre. Så hvordan benene beveger seg? Hvordan benene, hvilke strukturer som blir belastet av, under hvilke faser av steget, ikke sant? Sånne ting. Så du lager på en måte en spesialsåle? I en del tilfeller så lager vi sko for å kompensere for eksteriør avvik og for eksteriør feil, slik at hesten skal holde lenger. Ja. Og når vi er innenfor normale parametrene igjen, så er det fortsatt å ha de tingene der, altså symmetri og balanse i hodet, slik at man opprettholder en god situasjon. Ved siden av smeden står en verktøystralle med baufiler av alle slag og tenger i forskjellige lengder. De har vært flittig i bruk i dag. Du, hvor ofte må du sko en hest? Det er litt avhengig av tilvekstbehoven. Du skoer jo for å kompensere for tilvekstbehoven. Da må du ta skoene og beskjære litt. Så er det litt avhengig av hvor skjeve beinstillingen er, og hvor mye det er å korrigere for hver gang. Men som et gjennomsnitt, sånn 6-8 uker. Og da må du først liksom slipe ned, file ned hoven? Ja, da må tilveksten siden forrige skoen klippes og raspes bort. Så må du tilpasses sko etter det du da slipper den ned. Så prøver man alltid å forme hoven i bedre balanse enn det som var utgangspunktet når du løftet på det første gang. Nå står hun og klipper med en tang. Merketang. Det er tilveksten hun klipper? Ja. Det er litt som å klippe neglene. Mm. Og litt større. Litt mer volym i dette her. Hesten går jo på neglene, og den hele neglen vokser ned i sin helhet i løpet av et år. Så den har jo da en tilvekst på en 7-8 mm i måneden, ikke sant? Som må tas bort for at ikke proporsjonene i hoven i forhold til knoklene skal bli feil. Hvorfor trenger egentlig hestesko? Altså, historisk så oppstod behovet for hestesko likt overalt i hele verden når folk begynte å bruke hesten. Slik at de trenger det når vi tar ned bruk i forhold til slitasje. Det er liksom den primære grunnen. Noen steder så fletta man sko av bast, man hadde metallsandaler utformet andre metaller enn jern veldig tidlig. Man hadde... Genghis Khan viklet oksehud rundt høvene på hesten for å beskytte mot slitasje. Så vi begynte veldig tidlig å tenke eller se at hesten trengte slitasjebeskyttelse når han kom i vår tjeneste. Så beskyttelse kan vi si er den primære grunnen, og så er det sekundære grunner, så utviklet jo hovslagefaget seg. Man oppdaget at man investerte mye tid i hestene ved å trene dem, ved å utdanne dem på en måte. Og det var viktig at hesten hadde lang holdbarhet. Faget utviklet seg da slik at skoen kunne kompensere for eksteriørfeil og belastningsfeil som følge av det, og gjøre at holdbarheten ble lenger. I tillegg til at hestene skulle brukes på forskjellige typer underlag, slik at noen sko som virker bra på et type underlag, virker dårlig på et annet type underlag. Så for ca. 1000 år siden så begynte det å sko hester på denne måten her. Og da en... Det med å slipe ned og legge på... Ja, altså smi en jernsko og legge på en jernsko. Dette er den dominerende metoden. Det kommer til å være det... kommer til å være det også. Siden vikingtiden, da? Ja. Den første sko, kelterne som hadde begynt å sko på denne måten, er så vidt vi kjenner til. Mens hovslager Petter Fargam snakker, farer øynene hans hele tiden over hesten, og det... lærlingen Karianne gjør.
Blir hesten urolig, tar han et kjapt skritt frem og hysjer på den. Han har vært smed siden slutten av 80-tallet. Og det var litt tilfeldig at han spesialiserte seg og ble en av 100 hovslagere i Norge i dag. Jeg hadde en kona som drev på det. Det var kjærligheten. Med kjærligheten. Som drev med hester, og da måtte du bare... Jeg hadde ikke noe valg. Hestesko betyr jo lykke, da. Jo, ser du det. Tror du på det selv? Nei. Dette faget har jo... på en måte skilt seg fra det tradisjonelle smedfaget. Smedfaget spesialiserte seg og gikk i flere retninger etter hvert som det kom nye metoder, nye verktøy og nye sånne ting. Så i gamle dager så var dette her samlet i et fag. Det var jo smed som lagde jåer og økser og kniver og Han bøyer seg frem og plukker opp en rasp og raspeløs. Lærlingen står og ser på og kommenterer verktøyet hans. Det er en ny rasp, jeg vet ikke. Ja, det var noe annet. Verktøy er riktig viktig. Ja, ja. Lærlingen skal også passe på at det var godt. Det ca. 100 faglærte hovslagere i Norge. Og så det et stort antall folk som ikke faglært og som har... et mer eller mindre godt grunnlag for å gjøre en sånn jobb. Du tenker på at vi påvirker bevegelsesapparatet på hesten, så det jo ikke så vanskelig å forstå at det viktig at den kan det man skal kunne gjøre. Og det jo veldig betenkelig at man kan ta et kurs og så gå og kjøpe seg verktøy og så begynne å skjære løs på levende hest. Har du sett mye skader etter sånt? Ja. Man ser veldig mye skader etter sånt, og det veldig, men det vanskelig, altså det belastningsskader, og det vanskelig å, ofte vanskelig også være presis og si at dette her kommer av feilaktig skoning, for det jo en belastning hesten ble påført, som en sum av en hel haug med faktorer. Men det ikke vanskelig å se mange ganger at feilaktig skoning en del av det. Skal jeg se på? Han bøyer seg ned og studerer hestehoven som lærlingen holder i et godt tak. Ja, altså, han ikke så verst plan. Umiddelbart så synes han virker noe høyere i draktene. Skal vi se på han? Skal vi gå bak hesten og se? Ja. Det ser vi godt når jeg satt under beinet. Ja, det er sant. Så tanken min at jeg så det. Hva var det du så? At den litt for høy bak. Du kan sikte inn mellom bein på hesten. Han litt for høy på det beinet. Så ta ned litt mer på det høyre beinet. Jeg myser med øynene og sikter inn bak på hesten, men ser ingenting annet enn en fin hesterumpe. Så mens lærlingen fortsetter å file, spør jeg Petter om hva slags reaksjoner han får når han møter nye folk og sier at han hovslager. Veldig, veldig forskjellig. Jeg treffer veldig mye hestefolk. Altså, det folk som vet hva det folk som ikke er... Folk som ikke er hestefolk er litt sånn, yes, hvordan å leve av det? Er det et yrke? Overrasket over at noen liksom driver med det. Så, men sånn tror jeg det vil være i alle yrker, i alle miljøer. Altså treffer du folk fra et helt annet miljø, så det kan gå til at noen lurer på om det går an å leve og snakke med folk. Ikke sant? Ja, Men man tenker jo på det som et veldig gammelt yrke. Ja. Har dere laug enda? Vi har en hovslagerforening. Det gamle laugsvesenet er jo litt sånn oppløst og eksisterer. Og sånn, annet enn at det opprettholdt til noen fag, litt for kuriositetens skyld, har jeg inntrykket. Men nå skal jeg begynne å se på hva vi har Og så forsvinner han ut i smia og kommer inn igjen til hesten med noen fabrikkhestesko i standardmål. Nå bruker jeg en fabrikksko som et utgangssko. Og så prøver jeg å finne riktig sko størrelse. Han løfter opp hestebeinet, måler om det riktig størrelse og går ut i smia igjen. Jeg løper etter. Så i dette tilfellet, dette på en måte en litt... Det en litt ekkel jobb nå. Jeg bruker fabrikksko som utgangspunkt. Jeg finner den størrelsen jeg vil bruke. Og så tilpasser jeg den
tilpasset den formen til hoven. Så dette den den enkle varianten. Har du smidt dem? Disse har ikke smidt. Dette fabrikko. Kommer i ferdige kartonger. Vi bruker det der hvor det enklest. Ja. Så det mange sko vi smir. Men fra scratch, men disse her skal nå varmes opp og tilpasses hoven. Han setter en annen sko på. Øynene smalner, og han napper skoen vekk igjen og forsvinner mot smia i naborommet enda en gang. Jeg forsøker å henge med, mens han fyrer opp gjessen. Det er moderne SS som er drevet med gass, og den har jo sine sterke fordeler, fordi at jernet brenner ikke opp, og at når man er ferdig, så er man ferdig. Så fortsetter ikke å brenne i timesvis etter at du er ferdig, det er bare å skru i kranen. Ja, nettopp. Så jeg har tilpasset den sånn etter hukommelsen nå, og den hukommelsen passer veldig bra på den andre hoven, så jeg får... Hvilken hukommelse er det hukommelsen på hvordan hestefoten ser ut? Ja. Så jeg har et slags fotografisk minne på hvordan fasongen på hoven nå, og så tar jeg denne ut for å sjekke om den mekanismen fungerer. Altså din fotografiske hukommelse, eller? Ja, jo mer jeg utvikler den, dess færre... Og færre ganger får jeg å løpe til og fra anbolten, ikke sant? Ja. Hvor lang tid tok det for deg å utvikle den hukommelsen? Nei, den blir man aldri ferdig med å utvikle, på en måte. Du ser jo det at det er jo ikke helt der den skulle være, kanskje. Jeg vet jo ikke helt hva jeg skal se etter. Nei, jeg skal ha en sko som nå... Dette en traver, og den skal ikke... Her skal... Den går jo unna i høye hastigheter, det vil si at skoen skal passe ganske tett til hoven. Det skal ikke være så veldig mye. Da spikker du bare en liten sånn... Tar bort litt sånn for å brenne i aske på en måte her. Den gyllenbrune traveren står tålmodig og helt stille, midt oppi lyden av all svingen og lukten av brent hår. Hesteskoen har en slags spiss, og Petter bruker en kniv for å lage et passende hakk i hestehoven. Og så trykker han skoen på igjen. Så blir det en liten pause når Petter får en telefon. Jeg søtter hans, det er den andre lærlingen. Jeg prater litt med hesten i mellomtiden. Du klarer ikke at jeg ser av røyklukten eller noen ting, ja? Skal du puste? Ja. Og eieren. Da er det travkjører, men ja. Men vi kjører jo mye ellers da, vet du, men grei og snill. Så er Petter tilbake og starter på neste hestehov. Egentlig bare helt samme prosedyre her, for å finne riktig størrelse. For det, kan det være forskjellig størrelse på hver fot? Ja, det kan det. Størrelsen påvirkes litt av hvordan hesten belaster seg. Så det kan det godt være. Men du, jeg hørte sønnen din skal bli smed han også. Ja, det stemmer. Han var lærling her. Hvordan klarte du det? Det er en sånn prøvelse for begge to. Da. Hva sa du? Det er en sånn prøvelse for begge to. Da. Det er det? Ja, det er klart det er. Det er like mye prøvelse for han som det er for meg, sikkert. Det er ikke så vanlig i dag at et barn følger... Nei, jeg trodde heller ikke det. Altså, han gikk jo på idrettslinja, og da var jeg helt sikker på at han skulle begynne med noe annet. Ja. Så plutselig så ville han bli lærling, og da kunne jeg jo ikke si nei til det. Men det er hyggelig, da. Ja, det er kjempehyggelig. Det er ikke tvil om det. Men du, er du stolt av yrket ditt? Ja, det er jeg. Dels fordi at det ikke er så mange som driver det, dels også fordi at det er et typisk sånn ferdighetsfag som man aldri blir ferdig med å utvikle ferdighetene i. Altså, man skal alltid være forsiktig med å lage brøkker ut av ting, men altså, i den grad man skal lage en brøkk mellom kunnskap og ferdighet, så vil jeg si at dette er liksom sånn 90% ferdighet, kanskje. Og det betyr at det er ting som kan utvikles hele tiden. Mens liksom, altså kunnskapen om hesteveien og kunnskapen om anatomi og sånt, og den er jo der. Mens ferdigheten kan alltid utvikles for å få det til å stemme bedre. Hva tenker du at du kan utvikle videre, eller du trenger å jobbe? Det hele tiden kan bli bedre på skotilpassing, bedre på beskjæring, komme frem til et bedre og bedre resultat for hesten. Så det er jo målet alltid, og så prøve å finslipe det. Det kommer jeg til å gjøre helt så lenge jeg holder på med det.
helt til det når han går over. Og det var reporter Annette Hobsen som besøkte hovslager Petter Fargam i smia hans på Veterinærhøgskolen i Oslo. I Ekko i morgen så setter vi oss på fotballtribunen. For hva har alle millionene, alle utenlandsimportene, alle TV-kampene gjort med tribunesliterne? Har kjøpepress på supporterutstyr og VIP-tribuner tatt sjela fra folkesport nummer én? Og med det så takker jeg Torkel Jemterud for følge. Produsent for denne sendinga var Anette Hobsen. Straks blir det radioselskap her i NRK P2. Dette er NRK P2. Lars Amund Våge har truffet både lesere og kritikere midt i hjertet med romanen Synja. I dag leser han fra den Bragge-nominerte romanen i Kulturhuset. Kulturhuset klokken 2 på NRK P2. Debatt på P2. Norge, det forjettede land for fattige og arbeidsledige. Hvordan skal vi takle at stadig flere vil hit? Må vi tåle å se mer fattigdom, tåle mer utrygghet, eller må vi bygge en mur? Folkemøte i regi av Aftenposten og NRK, direkte i NRK P2 mandag klokken 19.00. Med dommerkappen på har hun full kontroll. Vær så god og sitt. Henriette Hamre er dyktig og tøff. Trenger vi en pause sånn at du kan forklare klienten hvordan han bør opptre i en rettssal? Men livet er ingen rettssal. Ja, men herregud, Henriette. Det er snart på tide at du innvilger et besøk ned i det virkelige livet. Bli med inn bak skrankene og møt dommer Hamre. Ny serie fra Radioteatret. Premiere søndag klokken 15 på NRK P2. Widerøe har vært sentral i flytrafikken i Nord-Norge, men vil rutenettet endres, nå som Widerøe lenger ikke vil være en del av SAS? Dette og mer undrer radioselskapet på. Få med deg programmet nå etter nyhetene. Her er NRK Dagsnytt klokken 11. Det var ingen tvil om at ansvaret for stengningen av Grubbegata lå hos Fornyingsdepartementet. Det sier tidligere statsminister Kjell Magne Bondevik. Bondevik forklarer seg under 22. juli-høringen på Stortinget nå, og der er du reporter Per Arne Bjerke. Ja, jeg står her sammen med Kjell Magne Bondevik. Han er nettopp kommet ut av høringssalen. Og Bondevik, hva vil du si om sikkerheten og beredskapen den gang du var statsminister? Bevisstheten rundt dette var økende av mange ulike grunner, og jeg vil si den var høy. Og vi fikk på plass en god del institusjoner som skulle ivareta sikkerheten, og det har jo også Gjørv-kommisjonen konkludert med. Vi kan selvsagt ikke si at alt var perfekt, men rammeverket var på plass. Det der det svikta var jo mer på ledelse og samhandling, slik kommisjonen sier. Men nå har det vært mye snakk om kultur eller ukultur i statsforvaltningen. Hva gjorde du for å spre denne bevisstheten og beredskap nedover i systemet? Justisministeren, som jo også er beredskapsminister, var stadig ute i underliggende etater og tok opp disse spørsmålene. Og statsministerens kontor, som jeg leder, hadde jevnlige møter med de ulike departement om deres ansvar. Både om sikkerheten i regjeringskvartalet, det er det jo dessverre svikta 22. juli i fjor, men også andre sikkerhets- og beredskapsspørsmål. Takk skal du ha, tidligere statsminister Kjell Magne Bondevik. Og høringen her i Stortinget, den fortsetter. Nå er det Jon Lea, direktør i Direktoratet for samfunnssikkerhet, som er inne i komitérommet og blir spurt ut. Takk til deg, Per Arne Bjerke. SAS har lagt frem en gigantisk spareplan som sikrer selskapet kriselånet på 3,5 milliarder svenske kroner. Flyselskapet vil selge Widerøe og bakkeselskapene, og SAS-lederne får kuttet lønnen med mellom 15-17%, og også de ansattes lønn kuttes. Asbjørn Vikestad, du representerer de bakkeansatte. Hva synes de om dette? Veldig mange som har vært i kontakt med nå på morgenen reagerer på to måter.
Det ene er med sorg for at vi ikke skal være i SAS lenger. SAS er en kjempegod bedrift. Og det andre er at endringer gir jo nye muligheter for å trygge både arbeid, inntekt, kanskje til og med kunne få litt lønnsvekst etter hvert. Så det er vi fornøyd med. I dag ble det kjent at toppsjefen går ned 20% i lønn. Er det nok? Det lønnsnivået ligger på et helt absurd nivå etter mine begreper. Husk på den norske statsministeren, er det 1,2-1,3 millioner, han styrer et helt land. Og så skal man styre en konkurstur av bedrift og ha totals millioner for det. Altså, i mine ører så lyder det helt meningsløst, fullstendig. Og 20%, det burde gått ned så mye at de hadde 20% igjen, spør du meg altså. Takk til deg, Asbjørn Wikestad. Du representerer altså de bakkeansatte i SAS. NRK Dagsnytt, Ida Creed. Dette er NRK P2.